ikke sant, så kan vi ha flere bøker åpne samtidig. Og vi kan bytte mellom dem ved å gå på visning. Bytte vindu. Kan vi velge der av hvilken av dem vi vil se. Vi kan også selvfølgelig bruke alt tab. Eller å gå ned på her. Du kan også se begge samtidig ved å velge... Åpne alle, side ved side, sånn. Når det kommer til ark, så kan det legges til niene på her med plusstegnet, eller hjem, celle, og sett inn ark. Da får vi opp et nytt et som jeg ikke får til å flytte der. Så vi trykker på plusstegn, 1, 2, 3 og så videre. Ved å trykke på det her, og høyreklikket, så kan vi gi nytt navn. For eksempel test. Veldig glad i navnet test. Og det er her dere kan skrive oppgave 1, oppgave 2 og så videre på innleveringen. Hvis du skal gjøre flere forskjellige ting på en og samme modell, så vil du kanskje kopiere det til nytt ark. For eksempel så vil jeg gjøre noe mer med denne, men jeg vil ikke ødelegge den modellen. Så høyreklikker vi flytt eller kopier. I og med at det er to bøker åpne, så kan jeg velge å legge en ny bok. Og så velger vi hvor vi vil ha det. Jeg vil ha det mellom her, så jeg setter før avdrag. Lag en kopi. Hvis du ikke trykker lag en kopi, så flytter den bare. Nå får jeg en fane med samme navnet med tallet 2 bak. Og da har vi kopiert den der. Når det kommer til utskrift, så som nevnt tidligere, så kan det skje sidevisning og der og der, eller via den strippla linja. Du kan også velge marga der. Nå har jeg vanlige, så hvis jeg har smale, så ser jeg at jeg får dem med kolonne T. Hvis jeg har breie, så ser det for så vidt ingenting. Men det er også en måte å få alt på samme side på. Vi går på skriv ut. Da ser du hvordan beskjedene ser ut. Da ser du at det er litt sånn... Det blir kanskje litt smått, sant? Da kan vi velge å ha liggende retning. Da blir det sånn. I tillegg da, hvis det er sånn at denne tabellen har kommet over på andre siden, så kan vi flytte den. Ned hit. Da er vi helt sikre på at det kommer på samme siden. Da vil det se sånn ut. Det kan også hende at det er lurt, eller at de har lyst til å skrive ut oppgaven deres med der det viser formlene. Og da går det på formler og vis formler. Da ser det sånn ut. Hvis vi da går på skrive ut, så er det jo bare å skrive ut sånn som det er. Eventuelt da flytte på ting, eller jeg kan ta så vis til og nå. Hvis du ikke lager merke til formlene her nå, eller selv referansene, hvis jeg flytter den tilbake opp hit, så endrer de seg. Og nå står det D der. Og nå står det A.